Brann har som kjent kommet til cupfinalen. Det har gått helt i hodet på Frode. Nå har han tatt på seg jobben som dommer i den store kampen om Oslo. Vi her på Bohemen i Oslo, og her er det alltid god fotballstemning. Jeg har med meg Daniel Fredheim Holm, som representerer Vålerenga, eller VIF. Og jeg har med meg Kristoffer Dahl, som representerer Lyn. De skal utkjempe byderbyet. De setter i gang. Daniel, det må være veldig spesielt å spille seg selv. Ja, det er. Ser du, Kristoffer? Spille seg selv? Ja, det er moro. For en PlayStation-entusiast som meg, så er det stort å endelig være på skjermen med selv. Det er mye som står på spill nå, er dere nervøs? Jeg har i hvert fall mye å revansjere, så jeg går på banen for å vinne. Jeg er vant til å vinne de kampene mot Vålinga, så jeg klarte det med en viss skepsis jeg går inn i den duellen her. Ok, gutta. Lykke til. Ja, det er en pleasure å være her, John. Ja, well, both managers have been pretty careful about their team selection today. They've given it plenty of thought. Er det mange hatoppgjør i Norge? Er Vålerenga og Lyn et av de største? Det er vel kanskje det største du finner i Norge. And it goes, there it is! Kampens første nesten-sjanse til Vålerenga. De har et klart overtak så langt. Ah, litt uenig, da. Jeg føler meg litt på bortebane, da. Jeg sitter jo midt i Vålerenga-land. Hvis du taper dette, så vil du anta at Brynestad bare kjøper opp hele EA Sports og legger ned hele spillet. Ja, jeg bør vinne, for å si det sånn. Jeg tror det skal gå greit, altså. Nå føler jeg taket på den. Hvor har du det fra, egentlig? Er det noe onde følelser her jeg sitter nå? Ikke noe ondskap i det hele tatt? Jeg unner ikke noe særlig godt, da, for å si det. Hei, Daniel! Langt over streken. Er det gult? Det er gult. Ja, det blir mye kort i kampen her. Nei, det er de klareste gule kortene jeg har sett på lenge. Jeg tror det er bare en case of referee wanting to stamp his authority. Jeg er frispark ekspert, så det her skal bli spennende. Ja, med stolpeskudd til Lyn, så må vi si at de definitivt er inne i kampen igjen. Men vi savner et mål, gutta. Er det noen planer om strategiendring for andre omgang? Jeg skal bare fortsette å male. Nei, jeg kjører på med samme lag. Jeg har hatt full kontroll til nå, så det er ikke så bitt igjen her. Jeg føler Vålinga spiller litt feigt, men det er ikke mye jeg kan gjøre med dem. Er det noe som gjenspiller virkeligheten nå? Ja, det vil jeg si. Nei, bap. Nei, greit. Ja, over kampen. Da var det gjort. Oslo Derby ble dønnet av Vålinga. Gratulerer.